Heisan, heisan. En ny dag gryr, og jeg har fått et nytt produkt på kontoret. I dag har jeg et K95 RGB Platinum-tastatur. Dette her er jo da arvtageren til K95. Det er en oppgradert versjon av K95, så vi skal ta en titt på det. Det er Cherry MX Speed Switcher i det. Det har mye RGB. Det er mye lys her. Det er litt nytt på lysfronten. Og det veier en del, så vi får se. Nå skal vi åpne det, og så skal vi se hva som er i esken. Ser veldig likt ut som tidligere tastaturer vi har fått av Corsair. En ting som Corsair skal få skryt av rett ut av esken er kablene sine. Dette er dønn. Det er kanskje noen av de mest solide kablene du har på markedet til tastatur. Og så har de da selvfølgelig også to USB-kabler. Pass-through, for det er jo USB-hub på denne her. Starter med plusspoeng på kabel. Open here, står det. De har et armlene. Det er, her ligger en plastfolie på, og det er vel for at jeg skal... Ja, den kunne du ta. Det betyr at du kan bytte den ut. Det er ikke noe rugg her, og så er det ribbed på denne siden. Tastaturet er enkelt og greit. Bråker ikke noe særlig i forhold til vanlige mekaniske tastaturer. Og så en ting som er veldig greit, det er veldig mye mer åpent. Det er mye mer plass mellom tastaturet, eller mellom knappene. Og det har mer... Hva skal vi si? Det er mer uthevet skrift, så det er mye mer tydelig. De sier jo at det er individuell LED på det tastaturet her, at det skal, altså på en måte RGB-biten er noe de har lagt veldig fokus på, så det er veldig lyssterkt tastatur. Media-knappene. Volumknappen ligger her, den har fått seg en sånn fresh, sånn litt metallic fil på, så den, litt, den står litt ut. Og så har jo en sånn flott, finflott RGB-ramme på det. Du har flyttet Windows-låsetastaturene og backlight tastaturen og profilvelgeren er flyttet opp til venstre side. Du har det her, og du har fortsatt makro-knappene som har de her uthevet grå bitene som du ser begynner å bli mer og mer vanlig på tastatur, men Corsair har vært veldig flink på. De har disse som er på en måte som gir deg litt mer kontekst på det. Ikke det er helt feil, så her finner du også selvfølgelig FPS og MOBA-knappene. De ser sånn ut. Du har VAST her, og du har VAST og EQ, som gir deg en litt bedre. Følger også med et sånt fiffig verktøy da, for å gjøre det. Jeg ser at det er flere produsenter nå som har begynt å begynne med magneter på disse her, som er veldig gode, og det er en ting som jeg håper også. For det, hvis det er en ting som jeg synes er litt kjipt med tastaturet her, er disse plastikkhengslene her, for de kommer til å knekke med en gang. Det er et tungt tastatur. Det er det oser kvalitet av det, og det koster også deretter. Men når du har såpass bra, så burde de hatt en bedre løsning på hvordan du setter fast her. Ellers så kan jeg si at det er lagt inn riller til å ha headset liggende ut under her, også endelig på denne armresten. Så det er en enkel måte, så du kan på en måte ha headsetet ditt liggende ut under her, uten at det vil gjøre at tastaturet blir wobbly. Det er også to bein på baksiden som gjør at den heves godt, og det sånn utifra boksen virker det veldig behagelig. Vi kobler det til først, så får vi se. Her ser dere fargespektrummet på tastaturet. Du har masse forskjellige ting å gjøre. Du ser, nå går det en sånn slags, jeg vet ikke hva du kaller det. Her er en spiral rainbow som går default. Her kan du sette opp rainbow wave, så du har det i bølgelengder. Du har visor, så du har en sånn klassisk kit fra det, for de som vet, jeg husker ikke hva det heter. Color shift, som er litt mer statisk. Type lightning ripple effect, som er også en kul greie. Du kan også lage nye makroer her, så det er masse du kan gjøre på selve tastaturet. Sånn, da er jeg ferdig med å sette opp tastaturet sånn som jeg vil ha det. Det som er litt kult, som jeg har glemt å si, er at du kan mixe og matche alle disse abilities. Du kan sette ripple-effekt, og du kan ha en static color i bakgrunnen som på en måte ikke er helt svart, og så er ripple-effekt. Så det er mye moro du kan gjøre. Det er masse du kan gjøre med softwaren, som er veldig, veldig bra. Men nå tenkte jeg at jeg skulle ta oss og teste, og så kjenne hvordan det er å spille litt. Så jeg tenkte jeg skulle ta en runde med CS, bare for å se hvordan det er å spille med. Så får vi se hvordan det fungerer. That's how you do it. All right.
egentlig ikke så veldig bra. Uten å si så veldig mye annet. Jeg synes tastaturet er veldig, veldig behagelig. Det er solid hele veien. Det er behagelig å spille på. Det sitter godt i hånda. Det er en utrolig god software på det. Jeg er veldig fornøyd. Jeg kommer nok mest sannsynlig til å bruke dette her en stund nå og bli litt glad i det. For jeg ser meg til et nytt tastatur, så jeg tror fort at dette her kan være det nye tastaturet jeg kommer til å bruke fremover. Det var det for denne gangen. Pass på å trykke på den store runde knappen som er rett under meg her hvis du har lyst til å subscribe. Og så sjekk ut de videoene som er der. Sjekk ut de videoene som er på siden her. Så ses vi en annen gang. Ha det godt. Skal jeg ta til å spille litt mer CS.